Ja, da var vi endelig i gang. Nå er vi gått inn fra Hakkadal og skal opp i Nordvannet. Det er noen kilometer inn. Temmelig tung sekk. Skal vi se hvor lang tid vi bruker. Det er 4:30 nå. Jeg har meldt litt opphold, men mye regn, da, så vi får se. Jeg har med lavvoen også. Og låta svigerfatteren. Jeg starter med motbakke med en gang. Broderen har tung sekk, han også. Kollegaen min kommer enten i kveld eller i morgen. Og så vil jeg jogge meg prøve å ta storørreten i Nordvannet. Hvis det er noen igjen. Da ses vi. Da var vi fremme ved Nordvannet. Her var det fint, ass. Fått opp lavvoen. Takk, svigerfatteren. Og jagge meg, så er det ikke... Skal vi se. Hvor er du? Hvor er du? Hvor er du? Der. Jagge meg. Er det ikke en stor, fin beverhytte der, ass? Spørs om vi ikke ser beveren i kveld. Nå er det inn. Fikse fiskeutstyret. Og kapre plass. Det er sånn bra mark og vann, jeg. Der, fitteren! Kødder du? Nei. Er den beste? Faen, Martin, ta. Nei, jeg mistet den. Jeg drev å filme. Du ser det på videoen. Men er den røde, ikke sant? Ja. Faen, altså, jeg kroka jo. Jeg skulle akkurat til å sette på en annen, jeg. Faen, den var heavy, altså. Ja, men hørte du det? Ja. Helvete, altså. Den var heavy. Det var ikke bånd, da. Nei. Er den her, ikke sant? Den røde her? Ja, spesialen. Den? Ja, jeg har kamera der. Fikk den rett ut her, akkurat der den har drivet vake. Faen, ass. Det er jo skjerv. Du ser hele meg står jo sånn, det rister. Måtte miste den med en gang. Jeg sveiva rolig. Krok i buksa sånn, fy faen, jeg stressa. Jeg sveiva rolig. Det var ganske fighting. Sånn, da er mark og dupp ute i vannet. Står dem og jobber. Småregner litt. Det er litt kjølig nå. Kan ikke være med en 10 grader ute nå.
Joakim? Nei, 6-7, tenker jeg. Så kaldt? Ja. Det er en Canada gås, og så er det en svær bevegte som jeg fortalte i sted, ja. Så stopper det å regne nå, så blir det bål. Cigarillos, det er, synes vi er kos på tur. Jeg har vurdert å kjøpe pipe da. Helge Ingstad hadde pipe, så. Da er den på. Ja, da var den første. Jeg hadde på en i stad, nå er broderen. Er det digg? Nei, den er ikke stor. Abbor? Nei, det er litt stor. Tre sa, Mark og du. Bra. Jo, da. Nei, det er abbor. Det er en jaggemann abbor. Var det det som beit på hos meg i stedet, eller? Det var ganske hissig. Ta den opp, ser vi. Det går fint. Og sluk den helt. Ja, gratulerer. Det er en fin, ja, 100 grams. Bør ikke veie den. Skal jeg vise deg en fin måte å ta det på uten at du stikker det? Vi ser på når hanen lokker seg etter slag i hodet, da er den død. Det er fin abbor. Det er en 100 gram da. Det var feit. Hent vekta. Hent vekta. Hent vekta. Første fisken. Du tipper 250? Jeg tipper 100. 100-150. 300. Åh, han var såpass, ja. Kan vi se. Så disse andre på setet. Akkurat 300. Vet du, skal jeg komme og... Der. Skal jeg bare zoome litt inn. IB. Yes. Gratis. Broderen, som alltid får fisk. Først. Bare å lage bål. Det er dritlisken. Jagger er i fikk.
står. Nordmarkas første det er vel 50 gram, kanskje? Abbor, du på mark. Ja, bare 1-1. Når det var, ikke var så noe liv på duppen av marken, så gikk vi over til bunnmarking. Og nå er det aktivitet på stangen til broderen. Ser jeg. Yes. Satt på det og øret, da. Ser ut som en liten oppover. 15 gram søkker, det er så vidt jeg klarer å røre den da. Trent den sånn du fikk i går, eller? Nei, den her mye mindre. Fort og gærlig. Tar den nå. Ja, så får sånn der rykninger. Fy faen. Vaker noen kubret der, ass. Åh, nå driver stangen min. Ja. Jeg har bare sett den på steinen, jeg. Som er oppe der, tenker jeg. Og han bare fisker på stangen. Nei. Det er faktisk. Ja, du, hvis vi er ledig, så kan du fyre. Det er zooming av den oppe her. Ikke større. Nei, hva faen var øyet? Er det det? Ja, 350 kanskje. Jeg har vekta mi i jakkelomma der. Skal vi se da om tåren må få tatt den ut uten at man skader den. Ja, takk.
Håper bare at det ørret denne gangen, da. Ja, det håper jeg også. Det større, altså. Ja. Kjenner litt av året. Nei. Det sa jeg på min nå, det. Dette var abbor, men det var rett. Digg. Si det er øret, da. Gitter ikke det der abbor drittet? Først er røye. Ser ikke? Det var abbor, ja. Ja, dritt, ass! Abborkongen! Den var litt større, ja. Den var ikke like stor som den første. Ok. Har du gått der, denne kroka? Godt, inni. Vi får se på stangen min, da. For sist så beit det på hos meg, også. Dødt lenge, boys. Siste var den abboren til broderen. Begynner å bli noen timer siden nå. Yes, yes. Var du skikkelig, eller? Ja. Skal den sitte på? Å, den ble dritslakk, ja. Ja. Jeg sjekker det. Øret igjen, det ble sei er det. Number 2. Grattis. Thank you. Se hvor gul han er, da. Ja. Det blir jo ganske grun og brun etter hvert i ferskvannet. Like stor som den forrige? Ja. Noe sant? Nå skal jeg ta en ager. Og kanskje jeg får redde han. Kanskje. Stopper nå, ja. Ja, etter at vi sa at det var helt dødt, så høgde jagget meg på. 300 gram sørret. Fin nordmark sørret. Gul og fin. Den hadde også slukt helt ned i magen, så den måtte jeg ta. Den blir Danielo sin. Så han får jobben med å ete av den. Jeg må jo ta andre sin fisk når jeg ikke får den selv. Ja. Det er godt å ha med noen som kan få fisk, da.
Broderen er abborkongen. Fikk jagge meg en ny abbor. Var rett etter at han filmet at jeg landet i røtten. Så det, da blir jeg vel dødt igjen i 20 timer, tenker jeg. Før det biter på den igjen. Det langt imellom fiskene. I hvert fall ørretten. Oi, nå strammer senaen min seg igjen her. Han. Filmer meg? Ja. Er i lavoen på vei å legge oss, og så hører vi bare en lyd. Vi har ikke bare... Det har hørt ut som en stang. Så går jeg ut, så er stangen på vei ut i vannet. Fikk akkurat tak i den. Den her satt fast der. Ser svær ut. Nei, da faen jeg tør ikke å si noe, jeg da. Det som er kjempe litt mer enn de andre du har falt, da. Hele sulamitten. Bare søk igjen. Eller at den har skilt seg mellom steinene. Så den var sikkert fin størrelse på. Den raste ikke ut så mye, så... Usikker på... Stolen kunne ha vært. Hadde den vært noe størrelse på, så hadde den vel rast ut på scenen, så det var ikke så... Det er kjipt allikevel, da. Hvis den har svelget den kroken, så... Dabber den. Da, sett på ny krok og mark, og så hoppe på og få noe nytt, da. Fabrikken fikk filmet hvordan stangen sto i... Stoppen her kan du vise. Når jeg kom ut av lavvånd, stanga sånn i stativet. For vi var inne i lavvånd, så hørte vi den lyden her. Bare litt høyere da. Og den stanga skal egentlig stå sånn. Men nok om det. Mistet har mistet. Fortid. Ikke glemt. Frokost, lammegryte. Digg. Deilig. Digg. Ja, ja, ja. Nei, nå er det etings. Ja, nå hølger det ut, ned ute, så... Da er det lavotid. Så da... Tørker man bena, faen dogger med en gang, vet du. Og firer. Jeg drikker øl. Daniel er ute. Han har med seg regnjakka, han. Han står ute. Han med regnjakka, jeg også. Mye abbor i det vannet her. Ja, første fisken da. Ja, congrats. Perfect. Oh yeah. Ah, fikk vann rett i øret. Nå er det inne i
ikke mye liv der. Det bare regner og er møkkavær ute. Nå blir støkk i lavvånd. Så har du noen venner du kan ha det litt hyggelig med. Spesielt de to her er en fin kombinasjon. Da blir det folksomt etter hvert. Skravla begynner å gå i hvert fall. Nå er det lett å se nå. Kom tåka. Optimale forhold nå. Ser ikke en skit. Ja, nå ble det helt dødt igjen. Ikke noe. Det er kun Daniel og Joachim som har fått fisk i dag. Det gjenstår at jeg får noe. Lever tror jeg fortsatt. Telt i hvert fall. Abborre ditt nå. Å, står det stanger? Da har du øret. Bågerein. Ja, fisk nå, ja. Ja, men det... Ja. Den... Det er subba den. Ja. Det er subba den i bakken, da. Denne har fisket mye. Fin fisk. Hva er det, ja? Blanding av røye og ørret, tror jeg. Men, det stoppet jo snittet her nå. Ja.